Heisan, folkens, og velkommen tilbake igjen til Farming Simulator 2015. Fra forrige episode så spørte dere hva jeg skulle gjøre videre. En del av dere har svart i kommentarene at jeg skal kjøpe den fielden som ligger her oppe. Noen sier at jeg bør fikse meg en ny skurtresker, og noen sier at jeg skal spare til Scorpion King. Flesteparten har sagt ny skurtresker. Jeg er egentlig ganske enig med deg i det. Men en annen ting jeg også er enig i, det er faktisk jorda her. For hvis vi får et større jorda, så har vi absolutt en... Ja, da bør vi ha en større skurtresker også. Så det er litt sånn høna og egget, hva skal vi kjøpe først? Tror det blir skurtresker. Nå har jeg også kjøpt den expansion packen, den gold. Står ute, helt ytterst. Men nå gir jeg ikke på helt ytterst. Så her er litt ekstra ting. Her er for eksempel kom på noen nye harvester i shoppen. Så her jeg vet ikke hva jeg skal ta det. Ja, disse nye her. Her er nye her i Holland. Den lurer jeg på jeg kom. Andre ting er her da. Ja, her er litt forskjellig rett og slett som har kommet. Så vi skal, hvis vi skal kjøpe en ny harvester, vi kommer å sjekke ut det. I dag har vi den. New Holland var den vi lurte på å kjøpe. Den tar 6004. Så det er et lite steg opp. Det er 2200 mer i kapasitet på den. 150.000. Men hvis vi ser på den her, så er den på 9000 i kapasitet. Så ganske masse større, tar akkurat det samme. Så jeg lurer på om vi skal kjøre den her. 189.000, og så må vi ha en head på den. Skal vi se om vi finner headet her, det gjør vi. Så det er jo den eventuelt da. Så det er 36.000, pluss at vi eventuelt må ha den mest sannsynlig. Jeg vet ikke hva denne her gjør. Ja, det blir en av disse her i hvert fall. Ja, ok, jeg ser. Han passer ikke til den som vi lurer på å kjøpe. Men skal vi se. 189.000. Vi skal nok ha det ganske snart, altså. Vi har en del melk som skal selges, pluss at vi selger den gamle skurtreskeren. Så da skal vi fort kunne få opp nok penger til det her, altså. Jeg lurer på om jeg setter på en H, det gikk ikke, nei, selvfølgelig. Jeg tenker jeg skal ta og så spraye litt jord her litt også, før jeg har... Oi, det var ikke meningen. Jeg har slått her, men jeg fikk egentlig veldig lite ut på grunn av at her var... her var ikke så veldig bra. Dere ser Nutrients N er ingenting, Nutrient PK er gange 1, Soil Moisture er 14%, så veldig dårlig jord akkurat. Moderate Acidity, så ja, jeg tenker jeg har lyst til å kjøre litt... rett og slett bra gjør det litt. Vi skal ta og se om vi får gjort det, og se om det hjelper, rett og slett da. Jeg skal ta og skru ned tida litt, sånn at vi får sprayet her, og vi får det med oss over midnatt. Jeg håper ikke at jeg kommer til å bruke 43 minutter på å gjøre dette her. Og det håper jeg for dere sin del også at jeg ikke gjør, for det kommer til å ta hele episoden da. Det vil ikke vi. Men, ja.
Så vi er kommet et lite stykke, men jeg føler ikke vi helt har kommet så langt som jeg vil at vi skal komme. Jeg har lyst på mer. Mer, mer, mer. Så det er egentlig litt derfor jeg har lyst til å kjøpe det andre jordet også. For å få en litt, rett og slett et større jord å slå og høste på. I tillegg, absolutt lyst på den Scorpion Kingen. I forhold til forestry og sånn. Så vi skal stå og kjøre litt mer forestry, men ikke helt ennå. I tillegg så lurte jeg på å kjøpe en ja, vi har vel egentlig frontloaderen på den JBC-en, eller JCB-en. Hva er den heter? J... Hva? Er ikke det JCB? JBC? Det må jeg sjekke. JCB. Så den har vi. Sånn at vi kan holde på med treda på den, faktisk. Det er det jeg tenker jeg skal gjøre. Skal bruke den til. Ikke bare det at jeg kommer til å farme ett og ett tre og kjøre ned. Men jeg tenker jeg kan bruke den til å putte opp i vognene som skal frakte. For det jeg tenker å kjøpe, det er faktisk den der. For den kan vi hive på den IT runneren vår. Og bruke den vogna, rett og slett. Så det er veldig, veldig greit. Sånn, da har vi fått sprayet her. Flott. Så vi legger ihop denne her, så skal vi kjøre ned igjen på... Jeg vet hva, vi skal ta hivene av her oppe enn så lenge. Før jeg har lyst til å sjekke hvor masse melk har vi nå. For hvis vi har en vogn med melk nå, så skal jeg kjøre den ned til melkestasjonen. Eller melkesjappa. Så skal vi selge den. Så speeder vi opp en tid der, sånn. Så skal vi ta og selge den, og så skal vi ta og få kjøpt oss en ny harvester, tenker jeg. Eller skutresker. Ja, nesten full. Men det vi kan gjøre, vi kan ta og kjøre ned denne her, for vi skal selge den også. Og bare satser på at jeg får nok penger av denne her til å faktisk få kjøpt begge de to tingene som jeg trenger til den andre. Hvis det ikke, så sliter vi litt. Eller, nei, vi sliter ikke helt. Vi har vel over 70.000 med mais i siloen her. Vi har veldig masse her borte i siloen vår, skal jeg si. Vi har vel litt... Ja, vi får jo inn penger hele tiden ifra melk og sånne ting også, så hvis vi ikke kan bruke harvesteren vår, så er ikke vi. Vi er ikke helt vekke. Vi taper ikke så masse, skal jeg si. Vi kommer oss opp på pluss igjen. For da er det bare å selge litt kalver. Ja, det har jeg ikke sjekket på en stund. Hvor mange kalver har vi nå? Skal vi se, cow production, den er på 100%. Det skulle ha litt mer vatten. Ok. Mixed rations også må jeg begynne å tenke litt på. Jeg har kjørt ett lass med gras opp i ene siloen, så vi har i hvert fall, det er i hvert fall greit der. 100% på grisene, på kalvene er det litt mindre, på grunn av at jeg har ikke vatten. Så vi må stå og få tak i vatten til både kalvene, grisene og hva heter det da? Pøy. Kalver, grisene og kyrne. Selvfølgelig. Men nå skal vi inn her, og så skal vi selge den her gamle gutten vår her. Han har nå hjulpet oss godt. Så jeg lurer litt på hvor masse jeg får foran. Ui. Hoppe av. Sell directly. Da skal vi ha combine. Å, 63.000. Nice. Sånn. Vi selger den. 16.000. Så da har vi absolutt nok til å kjøpe den harvesteren vi skal ha. Så da tar vi og kjøper den her. Nice. Kjøpt.
Det var den 595. Så hvis vi går hit da, så finner vi den som tilhører 595, og det er den. Så den skal vi ha. 36.000. Og den andre trenger ikke vi helt enda, for ja, vi kommer ikke til å bruke den enda. Enkelt og greit. Disse her får ikke vi brukt på, ok. Så her er det kommet noen litt større også. Her er noen sånne kroner. De konkurrerer med kronen. Så det er jo litt kult. Så da skal vi ta og stikke og kjøre disse her opp igjen. Skal vi se. Kom oss opp i denne kanen da. Han er svær da. I forhold til den andre. Så er han gedigen. Cabin view. Sjekke ut hvordan det ser ut inni han. Ja. Ser jo greit ut det her. Skal vi ta og hekte på den her, så vi får kjørt den med oss opp. Han har ikke tilhengerfester den her. Litt kjipt sånn sett, men sånn er det. Og han går fortere da. Han går fortere enn den andre. Absolutt. Sving. Sving, sving. Når vi skal brette den ut, så blir den masse større også. Så 9000 liter. Det kan bli bra. Meget bra. Så har vi brannslukningsapparat bakpå. Og rippskilt. Hashtag rippskilt. Skal vi se. Kom oss opp her. Men da tenker jeg at når jeg har fått den opp her, så skal jeg ta og få gjort litt mer med jorda her, sånn at det blir grodd, rett og slett. Og så skal vi ta og prøve skrutreskene etter det. Så jeg er straks tilbake igjen, folkens. Da var jeg tilbake igjen her. Vi er ikke helt ferdige med korn og sånn enda. Men tenkte vi skulle kjøre litt småtteri rundt omkring. Wow, skrens med vannvogna her. Vi må fylle på litt her. Til både kalvene og til grisene. Der er de fullt, flott. And the bigs. Sånn. Og det er fullt. Kyren også trengte vel egentlig. Vi er på siste stadie på kanolene her. Så jeg tenkte vi skal ta oss bare kjøre litt rundt omkring her nå. Men jeg lurer litt på nå. Nå har vi kjøpt skutresker. Så det er det to ting som vi skal stemme på, rett og slett. Jeg kommer til å lage til en poll nå som går til... Hva det blir da? Det blir onsdagskveld i 6 tider. Frem til onsdagskveld i 6 tider, så kan dere stemme på om jeg skal ha eller spare opp til Scorpion King, eller kjøpe det jordet nummer 30 er det vel. Det jordet her. Skal vi se, nå skal vi dobbeltsjekke at det er nummer 30. Det er nummer 30. Så på jpjepi.com så kommer det til å ligge en avstemning. Kryss av for det du vil at jeg skal spare opp til, og så skal vi få gjort det. En annen ting. Feathered chickens. Vi har ikke noen chickens. God darn it. Det også er jo selvfølgelig en ting vi bør begynne på. Kanskje jeg skal ta med det også? Skal vi begynne på chickens? Vi har saude vi kan begynne på. Jeg skal ta så fyre deg også i polen. Så da blir det Scorpion King, jordet 30, feathered chickens, vanlige chickens faktisk, og saude, som dere kan stemme på. Det som får mest stemme, det er det vi kommer til å kjøre i neste episode. Enkelt og greit. Så, fyr i nei stemme hvis du har lyst til å bestemme hva som skal komme i neste episode. Men,
Uansett så skal jeg ta og kjøre videre nå på kanolene våre her, sånn at vi får det opp og gå. Så dette var egentlig bare en liten sånn heads up, info ting. Jeg kommer også til å skrive om det på i beskrivelsen, regner jeg med, at du må stikke ned der og sjekke. Eller stikke inn på jpjp.com og sjekke. Men jeg skal ta og holde på litt mer, sånn at vi får testet ut skuterreskene. Så jeg er straks tilbake. Da var vi tilbake, vet du. Nå har kanolene vår grodd. Vi skal ta og... Vi skal gjøre sånn. Vi har unfoldet han. Ja, han blir bare et hus. Ok. Hire worker. Skal vi kjøre på her. Hei, hei, hei. Da er vi oppe i 10 kilometer. Å, det er litt kult. GPS-tingen her funker på noe i hvert fall. Klokka funker. Kilometerstanden funker. Er det noe mer som funker? Det hadde vært litt kult hvis jeg hadde fått... Det ser ikke ut som... Der er noe som beveger seg i forhold til hvor full og ikke han er. Men kult allikevel da. Så da er vi begynt på jordet vårt her. Nice. I tillegg så har jeg fylt på med mixed rations opp med kyrene våre. For der var det helt tomt, så nå er faktisk vogna tom. Noe som er egentlig litt kjipt. I forhold til at det hadde vært veldig greit å ha hatt... Eller vi trenger litt mer silo, rett og slett. Så... Det er en ting vi må se på. Vi skal ta oss og selge litt melk også. Bare for å få inn mer penger, rett og slett. Og så skal vi bruke den her. Åh, jeg har lyst bort til å... Vaske traktoren mens de venter på at skuterreskene skal fylle seg opp. For den traktoren her er godt brukt nå. Så den fortjener en liten vask. Egentlig så kan vi vaske den her såmaskinen også. Oh, dirty, dirty truck. Ja, nå er det ikke en truck, men you know what I mean. Der har vi selgt all melka, 61.000 har vi nå. Så sånn i teorien har vi vel faktisk råd til jorda, men som sagt, dere skal få lov til å bestemme hva vi skal spare opp til neste. Og pressure hose, restricted. Går det bra nå? Går bra nå. Flott, skal vi ta så vaske den her nå, vi. Siden vi nå først har den stående her. Kjedelig når du ser så rustet og skjet ut. Enter. Åja. Jeg kommer bort til traktoren, ja. Sånn, da tror jeg den der også er ren og fin. Så skal vi ta oss og kjøre litt her. Åh, det er så fint når traktoren er nyvasket. Vet ikke hvorfor jeg ikke bare gjør det oftere, for det ser så bra ut. Skal vi se, her kommer skuterreskene ned igjen. Hvor full er han? 32%. Det er jo ganske fairly good, skal jeg til å si. Jeg ser det at PK'en er litt sånn opp og ned. PH'en er veldig grei. Moisture'en kunne vært litt høyere. Nutrient N ser egentlig grei ut den også. Så det er egentlig den PK'en som... På akkurat jorda, jeg ser utenfor jorda, så er jo den egentlig ganske høy, som pH-en. Så, men vi får i hvert fall inn. To rader har han tatt nå, og han er på 37%. Så det er jo greit, 3000. Han er jo egentlig nesten en full, sånn gammel skuterresker. Så sånn sett er det jo veldig greit. Så hva annet har vi å gjøre? Skal vi se, vi har den her, han bør egentlig komme seg opp igjen. T
Treda våre gror jo fortsatt. Det er jo bra. Selvfølgelig. Så jeg håper på egentlig, ja, det er alt etter hvordan dere stemmer, nok en gang. Men alt etter hvordan dere stemmer, så håper jeg på at vi kanskje har Scorpion Kingen til vi skal ta jordet der borte med tre, da. Og i første sesong så tok jo jeg bare noen tre. Denne sesongen her så lurer jeg faktisk på å så rett og slett bare, ja, prøve å kjøre på full fart. Jeg kommer til å bruke, som sagt, den JCB-en til å håndtere treda etter at jeg har dått ned. Så jeg kommer ikke til å kjøpe den andre vogna. Hva den heter nå igjen? Den Buffaloen. Buffaloen kommer ikke til å kjøpe. Ikke med det første i hvert fall. Så lenge jeg ser at jeg kan bruke denne plassen, denne greiene her, til å bare putte tingene i, så tror jeg det skal fungere egentlig helt greit. Det kan være jeg må kjøpe en traktor med en frontloader for å få det høyt nok opp og over, men den tid, den sorg, rett og slett. Hvis det blir sånn, hvis jeg ikke kan bruke JBC-en, nei, JCB-en, se, mix alltid den, så må jeg kjøpe en ny traktor, men da kan jeg bruke den JCB-en her borte uansett, sånn som jeg bruker den i dag. Så der er alltids, alltids bruksområdet. Åh, jesp. Men jeg tror rett og slett at jeg skal få ha kjørt den her opp, så skal vi tømme den skutreskeren en gang. Og da tror jeg vi skal ta og si takk for oss i kveld i hvert fall. Jeg er litt usikker på om jeg skal putte inn sauda og altså alle dyra inn i denne spørreundersøkelsen. For jeg tror det er sånne ting som vi egentlig kan gjøre litt utenfor. For det koster ikke så masse. Så, ja. Men, skal vi se. Skutreskeren. Hvor masse har du nå? 62%. Så vi har litt igjen enda. Ser vi noe inni her? Ja, her, så her. Her ser vi at det fyller seg opp, vet du. Nice. Men det er ingenting på her som viser. Det hadde vært veldig greit å kunne gjort det. Men, 69%, 70%. Så nå er jeg egentlig litt spent på om den her vogna her, om den blir for høy foran. Eller går den? Ja. Ja. Hvis den blir for høy, da må jeg faktisk kjøpe, eller må, men siden vi nå har den, så lurer jeg på å kjøpe den der i tillegg, for den er litt lavere. 20 000 koster den. Vi har råd til den. Så det blir en sånn off the grid kjøp ting. Men nei, det ser ut som dette her skal gå greit, altså. Skal vi se, jeg skal kjøre ned cruisekontrollen til 10. Sånn at vi bare kan cruise ved siden av den. Da, dette her går kjempefint, det. Nice. Så da har vi vognen, så funker helt fint med skutreskeren. Vi har en ny skutresker, det er ikke minst. Ah, gøy. Gøy, gøy, gøy. Så da, folkens, tror jeg at vi skal takke for oss. Rett og slett sier takk for i kveld, ja. Tusen hjertelig takk for at dere kom og så på, selvfølgelig. Og så må dere ha en fortreffelig kveld videre. Og så snakkes vi på i neste episode. Ha det bra!